Vi begynner å bli godt voksne, vi to nå. Det er kanskje på tide å begynne å tenke litt på pensjon og hva pensjonen er. Det er vel det vi skal leve av når vi trapper ned og slutter å arbeide, når vi blir gamle, er det ikke det? Ja, men vet du hvor pengene kommer fra? Ja, er det ikke det den norske staten da? Men ikke bare det. I Norge så bygger pensjonssystemet på tre hoveddeler. Nederst har vi alderspensjon fra folketrygden. Så har vi tjenestepensjon, som er en form for utsatt lønn som arbeidstaker har betalt inn for deg. Øverst kommer det du eventuelt har spart gjennom forskjellige spare- og pensjonsordninger. Ja. La oss se litt nærmere på det feltet i midten, tjenestepensjon. Vent, dette synes jeg begynner å bli litt komplisert. Har alle krav på tjenestepensjon? Ja, jeg vet, det begynner å bli komplisert, men altså, enten så forstår man seg på det, eller så forstår man seg ikke på det, og for deg så blir det vel som å se et svart ark. Se hva som skjer nå. Altså, alle arbeidstakere har krav på en tjenestepensjonsordning. Så flott! Dette visste jeg ikke. Det finnes altså flere typer tjenestepensjon, men det vi skal snakke om i dag, det er innskuddspensjonsordning. Vet du hva det er? Ja. Er ikke det en pensjon som er innskutt av et eller annet? Ja, det er for så vidt riktig. Den fungerer som en slags spareordning, men arbeidsgiver har plikt til å sette at minst 2% av lønna til sparing, helt til du blir pensjonist. Så fint! Ja, han kan til og med sette av mer enn 2%. Men det som er viktig her, det er det at du får en årlig avkastning på pengene. Avkastning? Ja, det er nesten det samme som om du skulle få renter på pengene i banken. Ja. Men det som er viktig her, det er det at du kan selv være med og bestemme din framtidige pensjon. Nå ble jeg plutselig interessert. Hvordan kan jeg påvirke hva jeg får utbetalt? For å påvirke pensjonen din, så kan du selv bestemme investeringsprofilen for innskuddspensjonen din. Lav aksjeandel gir mindre risiko for tap, men også en lavere forventet avkastning. Men hvordan får jeg høyest mulig pensjon? Ja, det var det da. Ja, det kommer an på din alder og din risikovilje. Noen foretrekker å ha lav risiko hele spareperioden, mens andre velger å ha en høy aksjeandel i starten, i håp om å få god avkastning, for deretter å velge en mindre risikofylt investering etter hvert som pensjonsalderen nærmer seg. Så dette kan jeg altså justere selv. Ja, er ikke det flott da? Fantastisk. Hvordan gjør jeg dette? Du går bare inn på dnb.no, så får du ytterligere opplysninger der.